książąt człowiek.
kväll. Hjertelig velkommen alle sammen. Ingvard, Ilda, hjertelig velkommen. Vi gleder oss å høre deg. Så lenge siden det vært her for til neste gang. Det går ja. Ja. Ja, det for nek, ja. Vi gleder oss ordentlig nek. Vi man har bønnerløtene, og man får brøv og så rett. Og det ordentlig godt, men ikke som at få så troboerne her at grøye fra. Det gleder dere til. Og i bønnerløtene det således, det kommer til 5. desember, og faktisk hvis vi får en av vi går frem, så standa Erla og Ingvard her øst, for Atlanta. Vi har alltid et test bare å nevne de som her, for i det det Dora og Nils Paule Nevnstein i Kristnastovo, og Tara Bøtt, og så det i morgen, det Karol og Paul Johansen, pappa Norge Nia, det stender at de 4 arbeid. Og så det i Japan, Kino og Hattler Morsensen og Tara Bøtt, og i Danmark etter, Jan og Anne Zachariasen, Kolding, og så det Mexico, Inga McKendry, og i Sur-Afrika, Tanja Morsensen, så det Bolivia, Maria Svarsson, og så kommer vi til den etlende, her det England, New Tribes Mission, North Coast, Erla og Ingvar Petersen, og her stender det at det lovtekket og Imsons samkommun henne mannen. Låt oss be fire som folk noen som ferdig ut, og at Herren skal styrke deg, og være tjata om her som det Vi synes ikke til at onker folk ensamme, vi lærte at de ikke sammen med familien kjassar, og så framvis, og det kan sikkert til tog være synder møte mye. Jeg vet også om det av visene, og annars fire til versen om det standa og i. Det stender sjående i mest og i detaljer om hva det får oss vi og så ut, og det kommer vi til østene minnast i okra bønner. Så også jeg at vi ber for okken her og østene, okra samkommer, for bøttene, søndagsskolene, okra søndagsskole det olja vel fyr og jeg halte i sjølver, ta bøttene komme søndagsskole, ta hava det. Det gjør en ekbors ord, okra søndagsskole lærere, og jeg halte vi skal be for teimen, takka for deg. Det donalig, og jeg hadde bøttene få av virkelig her godt. Og vi er mye litt takksom for søndagsskolen, det må jeg si. Det er noen stunder jævlar, og jævlafestene, og bøttnefestene, som er den 16. Og da skulle de også spille jævlaløyk og så fremvis. Vi kan også be for tog. At nek bøtt for å komme, og vi får ha en god løt å se om man tar. Gå og feir, jeg tar ikke for at vi kommer være her i kveld, sammen om det og trygt år her. Herre, takk for det som ferdig ut vi tog noen året, at boa glede i båtskapen til mennesker ganske som lengt vekk fra østene, fra alle sivilisasjon. Og vi ber for tøymen som ganske i ganske primitiven og krevjende omstøven, at du hjelper tøymen sølger nok her. Herre, vi takker deg for at det folk som vilja lete av sinne tøy, nøkker av alt sitt liv nesten, at tjene til her, og virke for til her. Vi ber deg om her at du kjatøymon og sikna deg fyrir det her. Bea fyrir hesson som vi har nevnt i kveld her, fyrir Dora og Nils Paula nere i Danmark, at du kjatøymon og sikna deg her. Og fyrir Karol og Paul Johansen og i pappa Norge Nia, vi bea fyrir tøymon, at du kjatøymon og snør.
Så ber vi for Kino Talur Morsensen, som virker i Japan, at du er kjøtt hjemme løsne. Og for Jan og Anne Zachariasen her, som har hett her, ganske særlige verste her, at både glede i bådskapen til de som ikke hører her, at bådskapen også kommer til Torra, til det gjør vi her i tunne henter, og vi ber for tøymbaen, og alle tøymen som hjelper til her. Så ber for Inko, som i Mexico, og vi ber om her at du styrker henne og kjøen. Og også for Tanja Morsensen i Sør-Afrika, at du har kjøen henne, og for Marie Svarsson, som i Bolivia. Vi kjøen henne og styrk til henne her. Og så ber vi for Erl og Ingvard som vi gjør kveld her. Vi takker deg for at vi kan ha det her til åkken kveld. Vi ber om her at du sikner til verset til stand og altså bibeltøymene her som Ingvard hever i Ebenezer, at du østene sikner til her og øst vi her. Vi ber for at tar bøttene for der familien her, og østene det brittleibe som sendt for fremme vidt. Det er ikke alltid tunne henter her. Så ber vi østene for Julie og Sanna Paulsen, som østene i bibelskolen i Norskål, så vidt. Det er ikke tunne henter. Herre, vi takker deg for at vi kunne samles her om til. Så takker deg for Jesus samkommer, kvann Østrekken, som hever seg tilknyttet her til her. Vi ber en særlig hatt for bøttene, og for sundagsskolen her, vi letter sundagsskolen og tøyne henter her. Vi takker deg for at vi har en gav sundagsskole, og vi ber om her at de som er av hånden her, de som har arbeidet her, at du er kjøtt hjemme og styrker deg, og hjelpe tøymen her. Takk for at det er så ugjen, og at det legger sånn jeg ugheter her. Jeg ber om her at du sikner deg for det røyklige her. Så ber jeg for tøymen som er sjuk, og løye her at du vøyde tøymen linne her, og styrker deg, og legger til grønn til hånd av deg her. Be for tøymen som syrja og har mist, at du er tøymen seiler ned og kommer inn i tøynens råst for. Så takker vi deg for at vi kunne bygge i en slik land som Heson, fri og alt der, og vi ikke kjenner til nærkere nei eller elendighet, og nærkere sleden kanskje heldre inn veien her. Hjelp til åkken at du har suttet til at vi har ommykje av et land, og hjelp åkken her at vi gjør bors av åkker i flå. Takk herre for tøyne nøye til en kærlighet til åkken, og vi ber om her at du sikner etter kvalget til åkken i tøyne døye navn. Amen.
Ja, god kveld, og hjertens takk for at vi kunne være her. Og som sagt, det sjående alt for lengst siden. Men det sjående okkara feil, at vi har vært sånn ek bostur, og har vært heima i så styrte tøyerska ofta, og tøyd ofta vært så ringtøy. Vi har vært heima siden 19. august, så hesfer er ikke omskyldninger på denne måten. Hette første ferie vi har vært hjemme i et langere farløyve i 12 år. Og det kommer til å tro at til senest 20 årene hver vi har arbeidet i skolen. Skolen så lagt at det blir ikke til å være bort i et helt år. Det er ofte bare sommerferie eller jolleferie eller påskeferie. Man kan velge en av dem og tøyene og være hjem av ikke familie. Og tøy har ofte vært veldig stort vi har vært hjemme. Og vi har ikke haft så godt høve å komme rundt i stedet. Men hesfer har også vært langere, og vi kommer å være langere. Det kommer til å tro at det mer familieårsøk at vi er hjemme i langere tøyårskei nå. Og de tve eldste bøttene, de har røtter i fargen. Du har velførst og har bo i langere tøyårskei i fargen. Og de kjenner seg mer som føringer. Men akkurat yngste soner, han har omgatt haft et lengt tøyårskei i fargen. Og det har vist seg at vi kommer til et tørspunkt i Løvensjåen, hvor han yngste høyre til ångsten. Han yngste har røtter, og så tok vi til avkjøret for hjemme farløyve, og først tok seg om 1 år, og så også man vujer om hvordan rikket til hvor han skola i 1 år, og så urette skolen av stedet, og det ble så helt greit at vi kommer å være mer enn 1 år i fargen, og ganske, vi har ikke sagt at tøyerskei, hvor vet hva vi fri framan, men av tar årsøk så lover vi da i stedet part av skolen og mer på fjärrundervisning, hvis man kan kalla det så. Det vil si at vi reiser ned trudja fra året, vi har sier alle, og så lærer jeg mine fag i mondolen, det vil si få alle tøymaner og klønter inn i 2 veker, og så lærer jeg på tammaten til her nere. Så vi da akkurat være her nere i november, og i 2,5 veker, 2 veker. Og jeg fer ned i februar, ta for ensamadler, og ta ferie i 2 veker etter, og så fer jeg etter i juli, og ta det sint langt, og vånene som erla vi ta. Så så er det kører ikke nå, og vi vet ikke ordentlig hva det hender etter nå. Og om vi kører så neste år, om det er mer, eller mindre vi fer ned til vi som Herren løyver, og som skolen har tørv og eisene. Og i løtene 35 nærmengar av bibelskolen, og tar for å Bibelene, og 11 nærmengar til 17 året, det vil si at det er mer tjøkken til vi kaller misjonstrening, til enda man er for ut, enten vi New Tribes, eller vi en av øren fellesskapen, og så er det 8 til 3 år, og det er ofte at det blir en limer i New Tribes, og folk som ganske skulle inn i noen 8 bølger her som tungomalen ikke skriver i 9, og de får se lære i det vi kallar mallære og år. Så til sammen er det 4 nærmengar, og bare nå ikke føringer her som nærmengar, og det jeg synes harmelig, det at vi kan vågne, og vi kan få reise rundt, og kan ikke synte til det. Og det heller ikke føringer direkte involverer i at vi er lærere her. Vi i førgenløtene, og sånne ferdig til USA, det har nå tørre eisene for okkur papirer i Ordan, og han må være i USA og en av tøy, for å få okkur papirarbeid, så at han ikke misser den borgerskapen litt lågt. Og han jo til støv, han gifter i amerikanske kone, og frem til John ligger kanskje her, da han ble gammel, så han nødt til å oppgjelde det her. Så han i USA i 1 år, og Paul Johansen i England, han i skolen, han bor utenfor skolen, bare utenfor skolen. Han ikke pastor av skolen til han sitter omsett og arbeider som trobor inn til Papua Ny-Guinea. Men han alltid en trudjaffer om året, hever han onker modul og eisene, så han her. Men som sagt så det som støven som hun i løtene. Så det kan be for arbeidet og be for at hjelpe dem som her. Det er neggbrøyting, neggnudsfolk, og det reisende onker som rekla sjukur, en kvinna som arbeider nekvi til 17 år, hun rekla sjuka krabba mine, og vi vet ikke om hun lever og ut.
Så de kan be for henne, hun heter Marie. Hun syster til Lindo, som gift ved Gjørd, som bor i Klaksvik. Hun ensk. Så de kan be for henne, men vi våner at Herren løyver henne grøying. Vi våner at Herren løyver henne i livet lunch og træt, men vi vet eisen at hun strøyst ekkelig nekk for løtene. Så de kunne litt henne opp for Herren. Hun oppgiven av laknun, men hun er ikke oppgiven av Herren, det vet jeg vidt. Jeg kunne også meg at lese ur 3 skriftbrødene. Jeg kommer sikkert å lese ur flere skriftbrødene, men jeg husker særlig om 3 skriftbrød. Vi tar sundt om å være ljøs, og det er kanskje ikke tilvilt at disse sannsje blir givet ut i kveld. Men vi har der tjøkkenginje Mosebøkene, og det blir nok sånn jeg lagt ut om dette, at vi er skapt og umynt gods, og i bøylet gods, og heit så atter skapt noen hoksan som og jeg hokser ikke nødvendigvis om det vi er skapt og umynt gods, det vet jeg, men jeg hokser nemlig hette hva bøylet gods, og hvordan vi sørger vi Kristus som bøylet gods i skriftene, og jeg kjenner disse skriftbrotene som jeg gjerne vil lese for dere, og det veldig oppliktende for meg. Jeg kjenner hette hvor Kristus og hva han har gjort for dere. Og i Johannes evangeliet kapittel 8 det første skriftbrottet som jeg kunne huske som nevnt. Kapittel 8 og vers 1-4. Jeg får bare gjøre noen få vidmerkinger til det som jeg leser, og så kan jeg føre videre. Men i Johannes evangeliet kapittel 8 og vers 1-4 stender, og i opphavet var året, og året var til gode, og året var god. Han var i opphavet til gode, alt var til ved honom, og utan han ikke var til av tog som til Og i honom var løyv, og løyve var ljøs menneskene. Og her kommer vi inn på ljøse. Vers 14 sier dette, året var holdt og tog bostad i midten okkara, fotler av nøy og sannleika. Og vi så dård hans dård som henne, og i einborne sonen hever fra færsøynen. Ønsken hever nærkant til seg god, henne einborne sonen som fengt færsøyns, og han hever kunngjørst han. Avverst om man leser det her, så kjenner vi disse årene i øyla vel, og vi faktisk fløska i visen årene, men tar man ikke det ned, så ser man at det stender at året, det stender ikke årene ble vi holdt, og heller ikke ett år ble holdt, men det er året. Det vil si at det bare i eintall og til bunte. Og det som det sier dere, det er at det kjent fra man undan, det som er nevnt. Det vil si at han taler inn i en forkonlag. Det er vita langt hva han lukker som nevner til han sier året. Av greskon hoksa av det ofte med det her året logos og fermas og i ta hebraiska så det et år som dabar og man kan hitja at det gamla som heter hver heter nevnt fra han undan og hver det blir en hoksa ta han skriver det her året. Og i Mosebok Pjørsen slå etter opp, men i Mosebok kapittel 2 kapittel 3 og vers 2 her stendet det at angel Herrans oppenbereis for Moses. Ta i Moses begynte jeg å tale til enda tornarånet. At angel Herrans oppenbereis for henne, og seitne i vers 14 stendet det, og god sier. Her ser man at angel Herrans god. Og tar man hikker etter året om angel, så vet man at året betyr båbere. Altså det vil si at det kommer til å se om året. Altså båberen som han sier om seg selv og i hans kapittel. Altså det vil si året båberen var god. Og året båberen nå blivet til holdt. Det vil si at god blivet til holdt. Det er underfullt å hoksa seg at god til allvalde blivet til holdt. Og vi standa fyrir honom. Det seitna skriftbrottet som jeg vil hoksa meg at slå opp i Hebreabraunen. Og heter akkurat det samme sagt fra en ørevinkle. Og en annan høvundusjåvande, og tått han saman til det heilige ante. Men her sykja vi til kapittel 8, og vers 1-3, og hesen høvundren, han blekar sånne sannleikar ut hendan Kristus, altså heter året som ble holdt, henda god som vi tilbyr. Han blekar nekka sannleikar ut, det er som det er en sånn glede, ta det kommer ur honom, han blekade ut og sette det opp på, og vi kunne nesten dvelja ved kvann setning. Vi leser her i vers 1-3, etter at god får hon menkan og menkan hatt hever tala til fedrarna vi profeten hon, hever han vi endan av hesson døven tala til okkara vi sinen hon.
som han hever sett til arvinga allra luta, og som han eisen hever skapt heimen vi. Han ljomedordar hansara, og uimend veru hansara, og han ber alt vi åre måttarsjøns. Tøy settest han ta i han har gjort reinsan for synder okkara, vi høgre hånd, hatignarana og hattene. Han blekar, halde jeg, flere setningar ut til, han sier mengan, det blir en tå som han fyr. Det vil si til 1600 år av stivveksande profetion om hentan som skulle komma. Og vi kunne hokta etter så nekvastane hver det stender om hentan Messias som skulle komma, som peikar at ha god blir menneske. Vi kunne lese i Obadias, en kapittel handlar om han. Det bare en kapittel i Obadias. Eller vi kunne hukt i Jesaja som hever 36 kapitler, og alle tås om hentan Kristus. Eller om Haggai som gjør opp 2 kapitler vi 4 profetion som alt gjenger ut innenfor måned. Men alt tåsar om hentan her som skulle komma. Eller Moses, Daniel, som gjør profetier til alt sitt liv, og som av dem er ikke gjenger ut enn, og til alt mener vi at det skal hende noe i fremtiden, altså at Kristus skulle komme. Og så avlengen av det som enn vil hitja inn i fremtiden av. Altså det som han mener vi her, til han sier amenkan og amenkan hatt, så mener vi at det kom mer og mer og mer, men det nådde aldri dette klimakset som det skulle nå til, at han kom. Menkan hatt stender, og ta kunne vi tås om tjøkken skapanna, eller tjøkken et esel hever han tåsa vi okkon, eller tjøkken forfedraner, eller tjøkken englar, eller tjøkken profetar. Og det som mener vi her til at dette ble ånga det fullkom. Det var bare sånne brått, sånne bitar som vi finko. Og så sier han, nu, endan av hesum døven, nu det kommet. Det som mener vi at ødlese profetier peika i måter at hesen Messias skulle komma, hesen Kristus, som nu han talar om her i Hebreabraun. Og han sier han talar til okkara vid sinen. Og han tar seg om profetene i flertall, han tar seg om fedrene i flertall, men nu har han tar seg vi okkon i sinen. Og som skilje av fromman, så tar seg i sånleika. Han har tar seg vi okkon i sånleika. Altså det er altså, det er god sjølvor som har tar seg vi okkon. Det er god sjølvor som kom ned i sånleika. Og så nevner han 6 ting om sånnen, altså 6 stedfestingar. Og det er en som han bare blekker etter ut, for at litt av følelsene opp, altså ikke hvor stor Kristus som han har sett til arvinga allra luta. Det vil si alt universet handler om Jesus. Det endamålet vi alle sjøv og heimsins, det om Jesus, det vi tar dreia seg om. Og ta nesten sier som han eisen har skapt heimen vi. Og det er selvsamt at dette som vi omsett til først, tar man ikke det, så det ikke et åre som man vanligvis ser, tar man tar om heimen, som året kosmos, som vi kjenner, men til et annet år som har mer vi tog å gjøre, til Ionas som vi brukt. Og dette året et selvsamt år, til at dette et år som merker ikke bare til kosmos, men over alle tøyer. Altså det vil si om det flere universer, og over flere tøyer, ja, så har han skapt det eisene. Altså det vil si God, han har skapt det alt det som og nærmere for å være, det for han. Han ljome dordar hansara. Her tås om rosi, altså hvor Kristus. Han ljome dordar hansara. Altså det vil si Kristus ljome dordar Guds. Og man kan nesten si at det beste God og kan være Kristus. Altså vi tar se God og i sunne fotla ljome og sunne fotlar dord. Han uimend ver og hansara. Altså han han verlige karakteren av gode. Og som skiljer så var dette året uimend mengan brukt om det støypethålet som brukt til at forma noe etter. Altså det vil si at hvis man har en mynt, og så skal man gjøre en form for å gjøre ære mynter. Men så vil han mynten som formeren vil gjøre av gømt og lagter og i et skap, til at han må haltas at hatt han originalen. Altså hatt uimynden, hatt det. Det vil si at han god. Han ber alt vi åre måttarsjøns.
Altså, det vil si alt som er båret, alt som er til, vil båret ved hans åren. Og at det her bruker han hette året, og her vil ikke brukt det året som vi så i først i Johannes evangelium, logos, som vi vanligvis forbinder vi året. Men her er et annet år som betyr rema, det tala i år. Det vil si at Jesus skapte via tåsa, altså Gud skapte via tåsa i første Mosebok. Og her synes jeg at han bruker han det, han heldur alt oppe vi året munnarsøns. Altså Jesus tåsar og alt eksisterer. Og Jesus tåsar og vit fungerar og vit liva. Jesus tåsar, han talar sannleikan og vit kunne liva som han samkomma og gisnir. Gjør det rensan fyrir sinter okkara. Og at det her ta grekska så offentliga rykt til at dette året gjør det stenter i en slugen hotti at han gjør det ensamadler. Altså det vil man kan si at han gjør det sjølver, men man kan eisen si at andre gjør det vi han, men dette året er skrivet i en sånn form at han gjør det vi seg sjølver. Altså det vil han gjør det vi seg sjølver. Gjør det rensan for sinter okkar. Altså det vil han gjør det sjølver, vi seg sjølver. Han døye for okkar. Og nå sitter han ved høyre hånd, hatiknerne og hattene. Han setter seg ned, arbeid i livet, og det stender at han sitter ved høyre hånd, som merker at han lyka som han som han sitter ved søgene av. Vær han ikke lyka så han sitter av venstre hånd, så er han minne enn han som han sitter ved søgene av. Men han setter ved høyre hånd. Han lyka et eller større til det som han merker at man vil sette ved høyre hånd. Han lyka, han god. Heiter frelsere, okkara. Det sista skriftbrottet som talar så underfullt om hvor Jesus i Kolosserbrevet kapittel 1 og vers 15 til 20. Og her leser vi han myndgods, og det Paulus som skriver her ikke visrøy om Paulus som skriver Hebreabrevet, det vil jeg sommervara vidt til, men hvis det ikke så her den tredje høvendren som skriver om hvor Kristus og han sier just akkurat det samme, bare vi øren åren. Han myndgods, hin og skjønnlige, og hin frumborne alls skapnings. Så i hånden var alt skapt, til i himmelige og til i hjørne, hitt skjønnlige og hitt oskjønnlige. Verd han jo hasad i herradømmer tikkner et lavalt. Alt skapt i honom og til hans herra. Han framman undan ötlun og i honom til alt standande. Han høtt likamsins samkomnar, han som opphavet hins frumbarne av hinnom deio, såla skulle han i ötlun vera hin fyrste. Tog gode lyka i öll fytling skulle byggva i honom. Og vi honom gjøre alt sått vi se, verd han nu det som hjørninger eller det som i himmelig ta han gjør det fri vi blåe kross hans herra. Og vi kunne helt jo fram alle handa kapitlen. Av og verst, leser man vers 15 til 16, så tås det om at han hin frumborne, og her mest det ikke at han båren og fyrstføtter og alt det der, men mest at han hin fyrste, han hin fremste, han tan einaste, altså han stender iver ødlån, han vil sette fyrst. Frumborne og skaparna versen stender fra vers 15 til 16. Hvis man hikker etter det. Nå hikker man så fra 18 til 19, så han hin frumborne og samkommende. Hikker man så at vers 20 til 23 heldur fram og i hesson kapitlen, så han hin frumborne og akkurat støv. Og hikker man så i vers 24 til 29, så han hin frumborne og akkurat løyve. Det en så han byrjar vi skaparna versen, det står han frumborne i hesson, så fra han langer nyer, hikker et samkommende, han frumborne og samkommende, og så han frumborne og akkurat støv, lukka vi ikke som støv og så han hin frumborne og akkurat løyve. Det er mest at han fyrsta plåse, og må alltid setas fyrst, og det er mest at må komme attana. Han vil setter ivr. Og som vi leser så om Kristus og hvor han og hvor god og hvordan han kommet av livet mitt til okkara, så skiljer vi hvor han og at vi sett i han. Altså det vil si, som kommet til han og kommet til frelse, nå synes jeg at setter i hendan, som hin frumbarne. Såleis kommer jeg å kjenne min herre og frelsere for mange år siden. Og såleis skal jeg alltid hukse om han. Han den første. Setter ui han.
Så kommer livet som nå livet, og vi skilja hver vi i honom, så brøytest liv okkara, altså det vil si monstanter, hvordan livet. Det ikke liv hver jeg ikke rundt og sier bedre enn hæsen, eller hæsen, men det liv som livet, vi hokser at hvor han at setter i han, og at jeg alltid skal hokse om at setter i han, og skal leve vi tog for endamål. Det vil si at mitt liv knapt blir attraktivt. Det lenge siden jeg var attraktiv som personer, men mitt liv blir attraktivt for andre. Det vil si at nå kommer ljøse inn i myndene, at mennesker hittar etter okken, og sutter ljøs, og vil være som hese. Det mange år siden at jeg gikk inn i en liten sel, og jeg berøa i Ronavik, og jeg sa til unge her, tilby herren og sunko av hjertens glede, og jeg så noen baddendoms anda på nekva måter. Men jeg sa det som de høtte, og det var attraktivt, det var et ljøs. Hatta vil de hava. Og jeg begynte å søke det, og han søker herren, han skal finne herren. Herren leder seg finne. Men det kommer av at mennesker attraktiv for herren. Det vil si at det et ljøs, men det kommer best av at vi lykkes som søker for vi i honom. Først var vi frelst for søker hvor han at God kom ned til gjerrar, og han ble skapt inn i heim, så var vi sett inn i han, og så søker vi at vi selv i honom, og vi lever et sluktliv. Det vil si at God umynd hans Kristus, og så blir jeg kort ui hesa mynd. Men da börjar vi att ha en efter honom. Hebreerbrev 12:2 sier detta så väldigt gott. Ha en vänd av Jesus, upphavsman och fullkomna tjoarna. Hur så ser detta så ut för öron? Vi kan bruka resten av tøyne att ta som hur så ser detta livet, hesen tryggvande, hur så är detta ljose satt av öre människan. Och mänkan så är det skiltig i hesten att mot liv avspeklar inte hvor vel tinkter av dagligdags trobeleikon. Tinkter av tingene som gengar fyrir seg rundt om, tog suttje ikke mine verlige støv, fjalter i Kristus og i umynd Guds. Og mennesker som hittar etter mer, suttje Herren. Så eier a liva, og så eier det være. Ikke a streveløyv, og nu må jeg møte, eller nu må jeg hatta, eller nu må jeg taka mine oppgaver, og i samkommet, eller nu må jeg hatta. Lukka meg ikke så godt alt at det her og hvordan jeg må i hese tingene. Hvis jeg veldig suttje mine støv i Kristus, så hese tingene sød, det gledelig, og jeg ikke at gjøre hese tingene. Liva og i bøylete Guds. Hvordan ser det ut? Jo, jeg har alltid begynt kanskje ved justisen her som vi suttet i Johannes kapittel 13. Og dette verset som så beinreidje, og som skjer innan bein, av merk, av sal, og som ofta fordømmer okken, så av meddelende jeg, og da jeg sier dette, så taler jeg just for meg selv og mer enn jeg annan. Vers 35. Av tog skulle alt sanna at tid lærersvånda munner, at tid var karlag kvarn til annan. Og fætliga torfer år at tala om, tog at utan jeg veit neka om tikkun, så veit jeg at de strøyes vi hetta, eins og jeg strøyes vi hetta, at elska andre. At elska andre, mer enn jeg elsker meg sjølva. Men hette just det som avmyndar hette at vi fjalt i Kristus. Kristus karlag. Hvordan jeg var ikke gjørst og mådre herren, og han elskar jeg stadigvæk. Vi leser bojar i kapittel 15 av Johannes evangeliet. Det var sagt at det første tryggvande, det var ofta sagt om det at det var tryggvande hukte etter dem og sier at hikk hvordan de elskar på en annan, og hetta lukka som var ljøse som luste ut ta vitnen som vi av sundsjum, ta ljøse som luste ut middelen til vantryggvande. Og i kapittel 15 og vers 1-16 så kjør vi dem hette om avvøksten. Han begynner hette, jeg skal ikke lese alle disse versene, men han sier, jeg i sanna vintreie, og fær mine vinkarsmævren. Hver greina mer som ikke ber avvøkst til han bort, og hver som ber avvøkst renser han, så hun skal bære mer avvøkst. Tid langt regner vi årene, og jeg har tjent tikkere.
Veri i mer, så veri i tikkun, eins og greinen kan ikkje bere avvekst av seg sjølvare, men best har hon veri verandi av vintrenon. Så kun tid til heldre ikkje utan tid veri verandi og i mer. Vintre, tid til greinane, tann som veri i mer, og som veri i ber nekvan avvekst, du skilte fra mer kun tid ikkje gjerra. Og han talar hetta vi vintrenon, og han talar hetta hos greinane skulle bere avveksten. Avverst at hvis man hikker det her, man kan råpe enda kapitlen hin avgruttende vingarsmæren, og enskund sier man the greedy gardeners kallar man det. Han gratis, han vil ha mais. Han vil ha mais, og til avverst å lese til det stender i vers 2, at vi skulle bære avvøkst, og vers 5-8 tåser nekvan avvøkst, og før man til vers 16 så stender det at vi skulle bære viværende avvøkst. Det skal bli vi å komme. Og vi tok så nemlig hvordan dette mulig, da man også hva avvøksten Og at det best mulig så en tryggvande som fylles vi herren, som ser seg sjølvan, deian og gjør han i Kristus. Altså ser seg sjølvan fjaltan og i Kristus. Det 6 ting som vi kunne huske om at lukka som nevnt og gissene her, som vi skulle legge merke til. Og til første hver og gissene teksten om. Og i Isaias 5 og vers 1-2 så gjør vi at det en bakgrunnstekster til dette som Johannes skriver her. Og avgivet så har lærersveinene kjent denne teksten øyla vel, og vite øyla vel hva Herren sier i Isaias kapittel 5 om Israel. Her skriver han i vers 1 og 2, han sier, «Jeg skal synge sång om vinmoen», heter Isaias. «Kærleksång om vinker hansara. Vinmoen hei vinker av fruktbøren hetje. Han grå han henta i gråt i ur honom og planta i god vintre ui han. Han bygde torn i honom og høgte i eisne perso. Så vanta han seg hest og god vinber, men fikk ikke utan vittelber.» Og om man leser at vittelber hadde av frommasen det var stinkende ber, eller surber fikk han i stegen 4. Men når man hokser om handa teksten og hikker etter Johannes 15, så ser man og kan lukkes som identifisere kvæt og i teksten. Det er god en avgruttende vingarsmævren, og vintrei i Kristus, greinene hvit, og frukten som vi så fra kapittel 13 vers 35, og atter her i kapittel 15 vers 12 og vers 16 kærleikjen. Det kærleikjen som i midten okkara. Så man ser, Lukas, hvis man ferdig til tinge på plass, så blir sånn teksten så livande. Det neste man ser her, så gjør vi det vers 2. Hver grein av mer som ikke blir avvokst, teker han bort, og hver som blir avvokst, renser han, så han skal bli mer avvokst. Og her just det samme som man ser i Isaias, kapittel 5, at man ser at hessen vingarsmævren, han gjør alt for å skapa gode omstøver, til han vil ha nekva frukt ur hessen greinene. Alt som vi sutter her, stender hver greine mer som ikke blir avvokst, teker han bostor. Nå, jeg skal ikke her fukla for å ta som omsetninger, men det som omsett her bostor ikke teksten. Og det jo enskon og tyskon og erastan, så tog det kommer jo, men det ikke i opprunna teksten og bostor. Det stender bare teker han. Og det et år som arrei som brukt her, teker han. Og det et særligt år som før man ikke erastan her som det brukt, så har det alltid på enten direkte eller indirekte vi litt akkurat oppa gjerra. Det er Johannes 5, vers 8. Her leser vi dette, reis til, tek sång til noe gakk. Det vil si at en sång skal littast opp. Etla Johannes 8 og vers 9, tar tauke opp steinar, at det samme året vi brukte her, det var litt opp. Matteus 11, vers 29, tek åkomut atikon, det vil si at skal littast opp. Matteus 14, vers 12, tar i nekre menn kom og tauke lyk, Johannes døypere, her står det, tauke lyk og gjøre i han, det vil si at mot litt oppfist. Og det som tar mestjer i sin formen at man kan lese etter hentet hatt, hver greine mer som ikke ber avvøkst, litt rann opp.
Og hver som ber avvøkst, renser han, så han skal bære meire avvøkst. Og grunnen for at han lytter han opp tog at en grein som skal bære vinbær kan ikke ligge av hjørnet. Fer man og hikker til en bønta som hever en vinbær, så lytter han ikke greinene ligge av hjørnet. Det ber ikke avvøkst. Han må lytte der opp, så luftsirkulasjon kan fære rundt om disse greinene, og disse ber kunne være leis av hjørnet, og det kan være avvøkst. Så her tåser man om en at han gjør alt for at det skal være avvøkst. Og så tåser eisen om at han renser, så tåser man om dette at han, det som han nå gjør, nå sprøyter man bare for insekter og annet, men fyrtun så vasker der bløyene. Tror at det skal få mer ljus, det vil ha mer avvøkst. Altså det vil si at det skal mer og mer og mer. Han har unga det nøkter. Vi lever for en god som unga det nøkter ved avvøksten. Men det er negativt, men vi er ikke det at avvøksten karlægje, og avvøksten kommer fra hånden og tjøkkenen, stammene som Kristus, og vi bare skulle henge her, og gjøre karlægene, hver grunn til han ta av våre nøkter. Det skal bare komme mer. Det tredje vi så ikke her dette avvirkende saknåret som stender ui mer, at henge ui mer, eller å være ui mer. Det var brukt 20 feriene, bare fra vers 4 til 20. Være ui mer, sier han vers 4 og 5, så skal det være mer frukt. Vers 8, være ui mer, så blir det nekv frukt. Vers 9, være ui karlaga munnen. Vers 12, elsker hver annan. Vers 16, færre og ber frukt. Vers 16, fruktikkere skal være vi. Og så kommer han til vers 16, elsker hver annan. Altså, jeg vil si at alt vi begynner om at være i hånden. Som man sier, og ønsker, hang in there. Altså, være i hånden. Til alt han ber oss om. Han ber oss om at røyne krøsta. När Gud och så och det har sagt vi ärligt att onkel tala som man ska ha man lyckas finna det man ska säga det som man rör vinta i hjärtat till sista ögonblick man blir så krösta näka säger här du ska bara vara i mer och agänka i mer och fältas i mer så fer hatta att komma till han säger att leva jökn siktet för han inte att gojma näka i livet. Alternativet så gjør vi i vers 6. Det at så vi som obruklige greiner. Han som ikke vil mer, vil kaste ut som grein og følner. Det var sankere sammen og kaster i elden og brenner. Altså han tog seg ikke nødvendigvis om at en tryggvande fyr og et av fortapelse. Men en som greinene var kastet i bort og det kan ikke brukes til andre å brenne, så hvit tryggvande obrukelig. En som hæsa greinene om vi ikke i Kristus, om vi ikke skjøtter oss i Kristus, om vi ikke lever hatt av livet. Det femte vi ikke urslitet, og jeg ver og i mer, disse årene som han brukar. Vers 11, så gjør vi at hessen karlægen, vi hessen karlægen, kommer full glede. Hette har vi et hele tikkere, for at glede min kan være uttikken, og glede tikkere kan være fullkommen. Så hända frukten av livet och i något så kunde vi vara glada. Han tar sig inte om att allt ska gängas väl. Det kommer vi att vittna på att livet är inte bara en upptur. Det är en ny tur. Men själv nya turarna kunde täckas vid en glädje. En fullare glädje. Vers 14 tar sig om hända vinskapen som vi kunde ha vid han. Gör det som är gävet till på om tid vinner munns. Alltså viner og luttner viner. Jeg kan gå for å frelste, men ikke viner, ikke en løyen viner, for herren. Vers 15, han får enda for så lengt, han får at greie og vilja sånn, altså det vil si alltid er personligene, vi får suttje hva vilje Guds bare vi akkurat løy, og kanskje vi øre mennesker med eisene. Jeg kaller det ikke langt tjenere, til tjeneren vet ikke hvordan herren gjør, eller hva herren gjør. Nei, tikkun har vi kallat viner til alt det som jeg har hørt av ferien har vi kunngjørst tikkun. Vi kan komme inn i et slukt forhold ved herren at vi er som viner, at vi får vita fra honom hva vilje hans personlig vilje hans ved okkara løyve. Vers 16 her tås om at han får enda svære bønnen okkara. Til det har vi ikke utvalgt med, nei, jeg har utvalgt tikkun, og jeg har sett tikkun
Sett tykken til det, at tid skulle fære ut og bære avvøkst, og avvøkst tykkere skal være vi, så færen kan gjøre tykken alt som tid bi han om i navnet munnen. Og her stender man atter Ivan, hva dette? At vi kunne bia god om alt i navnet hans, og han får gjøre det. Jo, han tåser om tjenestene. Han tåser om i tjenestene. Han får svære bønnen okkara. Vers 16 sier han så at vi skulle durdregjere han og i som karlagan. Hette båmot at vi skulle elska på en annan. At vi skulle durdregjere han og i hese fruktene som kommer og tjøkne liv okkara vi løyva tøy. For at hette etter tøy sista punkten så kanskje kunne vi bare lise ur 17. Korintiabrau og kapittel 3. Og her sutja vi hette som ofta vil litt opp som skatter og leir og løyton. 17. Korintiabrau kapittel 3 og vers 18, og vi kunne godt lese alle veien til vers 6 og kapittel 4, men hvis vi først bare hittar etter vers 18, her sier han hitta, men öll vid som vi ångom for i anledning avspekla dord herrans, være ombrøtt til somomynd, fra dord til dord, som fra herranon som ante. Jeg også nemlig omhetta at tar vi hitja inn i en speil, og vi sutja okkar ekta anledd, og vi sutja hos vi eldast, og vi sutja hos vi færast, og vi sutja kanskje nekvar skøyvleikar og ting som vi kanskje godt kunne hukse okken våre sin øvelse. Årgods lærer okken hette at som vi hitja etter herranon, altså men öll som vi ångom for anledde avspekla dord herrans, altså ångom sinton, ångom liknon, ångom gømton tenkom, men vi tar alt av bostur i åpen for herranon, og hitje etter honom til å si av egen vent av han som opphavet, han som gjør frelsene lidna eisene, han som får ført alle mine heim, hvis jeg lever hevande egen etter honom, utan at leva et liv for jeg rønner bøta og på meg sjølva, men ærligere, så stemte det her i skriftene at vi var ombrøtt til somomynd, altså det vil si myndgods til ham, fra dord til dord, som fra herranon som ante. Jeg do ikke svære her som løndarmal noe mer enn at mennesker som hitja etter okkon, som samkomma, først og fremst, og som individer, og suttja, at vi leva ved disse fruktene som Herren streymar og jøkna okkon, tog at vi leva i fri hånden, og vi ærlig i fri hånden, at de suttja Kristus i okkon, lykka mykje gosse mishatt vid Lykka mykje gosse mishatt vid Og i kapittel 4 og vers 3 og 4 her leser vi dette: ta en evangeli okkara fjalt, så det heimene fortepast til fjalt. Her som godrun til hessen heime hever blinda hoksanenar hina vantsikvande, fyrir at ljose fra evangelien dord Kristus hansara, som myndgods, skal ikke skuina fyrir taimon. Gosse skal da skuina fyrir taimon, det ikke utjøknon okkom. Vers 6 sier hetta, i kapittel 4, men henta skatt, og nå sutja vi at vi hava det i hesson missåttu likamon eisne, henta skatt hava vi i leir uilødom, for at hin og medelig kraft skal være fra gode, og ikke fra okkon. Vi leir uilød, tar vi i middelen vinner okkar. Vi leir uilød, tar vi i middelen hver annan her eisne. Og her halte jeg at jeg gleist ulla nek akkurat av verset, her stendet det at henta skatt har vi det leir uilød, for at om medelig kraft skal være fra gode, og ikke fra okkon, som ekvelia vøker og pen. Det kanskje det som sast da man hikker det folk. Ånder ikke så vøker og pen. Men her sier det at enda tjamer, en leiruilade kan Herren suttjast. Og her sast han kanskje en beter, tog at her ikke anna vek så hitje etter, åttan Herren. Okkar epor, okkar liv, hvordan vi færa fy for en øron. Og som vi byrja i a syndja, og som vi enda i a syndja om dette ljøse, let oss skuina
Lät dere ikke som individ, som personer, og heller ikke som samkomma, være en hindran at Kristus skal suttjast. Vi fukla for i havn, i Estrøytene, alle stedene, her som vi lever, og i Nordcodes, her som vi virka, og utom Atlanheim. Men først av alle må vi være gripen av honom, og så gjerne må vi løyve honom av livet og gjøkken okken. Først må vi suttje okken deg, gjøre og risen vi honom. Her er frelsen. Og så må vi kvønte være mynt av det her. Vi gjør det så vekkert på en sunnedag i førjen, at vi kommer sammen og minnes deg og oppreist Kristus er. Og ofta, tøyverre ofta i min liv, så fer man bare gjøkkene som et annet ritual, som kanskje bare margeres, men verleggen er at man enda fruskast atter og atter. Kvønte om mine sinne, at det er deier, gjeraver og rester ved Kristus. Best at han hatt, kan han leva og gjøkkene mot liv, og skoina for andre mennesker, for bror og systrar, og oppbytja andre. Må ha en signa sitt år til dere, og må ha en signa til dere alle, og takk for at vi kunne være sauna i samvittikon, og takk for at det er et ljøs for dere og for andre. Amen.
Ja. Frikvarter nu. Det är sån och väldigt god undervisning I kväll, det vill jag säga. Tøyen hon fleias det, og min bare hoksa meg at hos møyr. Større takk for Ingvard. Man har en sikna tikkun, vi tikkar verset. Og jeg håper til å stunder til å komme rundt til en kaffemån. Gitt vi til å ha en spurning, eller anker ganske en spurning. Jeg kunne godt hoksa meg å spurt ganske her og nå. Gås trives dronkeren I skolan, fargen. Det gjør det. Ja. Deiligt. Vi finner under få en kaffemån, så ganske vi få en prat her. Større takk for I kveld. Det tror jeg.